Vi har 9601 minus 8023. Og med en gang vi begynner å subtrahere på eneplassen, får vi et problem. Denne treeren er større enn 1. Dette problemet har vi også på tiendeplassen, der 2 er større enn 0. Vi må altså låne på et vis, eller omgruppere. Måten jeg pleier å løse dette på, er å gå til den første plassen som har noe å gi. Du kan se at tiendeplassen ikke har mulighet til å gi noe. Den trenger mer selv, så vi må gå til hundreplassen for å låne. Hundreplassen har masse som den kan låne bort. Til både tiendeplassen og eneplassen. Disse 6 representerer 600. Så hvorfor ikke låne 100 fra de 600? Slik at dette blir 5, eller 500, og så gir den 100 til tiendeplassen. Hvis vi gir 100 til tiendeplassen, hvordan representerer jeg det på denne tiendeplassen? Vel, jeg har 0 tiere, og jeg skal gi 100. 100 er det samme som 10 tiere. Og det blir 100 pluss 0, altså 100 på tiendeplassen blir altså 10. Når vi flytter 100 over til tiendeplassen, så er det som å skrive 10 ganger 10. Så her skriver vi 10. Nå kan du si, vent litt nå, hva er det som skjer her? Du tok 100 fra hundreplassen, derfor ble det igjen 500, men hvorfor blir ikke 10? Hvorfor blir dette 10 og ikke 100? Du må huske på det at det er 10 tiere, så dette representerer fortsatt 100. Du har ikke endret verdien på det øverste tallet her i det hele tatt. Før fordelingen var det 9000 pluss 600 pluss 0 pluss 1, og nå er det 9000 pluss 500 pluss 10 ganger 10 pluss 1. Så verdien har ikke endret seg i det hele tatt. Men vi er ikke ferdige enda. Vi har fortsatt det samme problemet her på eneplassen. Eneplassen er fortsatt for liten. Den gode nyheten er at vi har gitt litt verdi til tiendeplassen, så at nå kan vi låne derfra. Vi tar en tier fra tiendeplassen, og da får du igjen 9 tiere, eller 90. Og så låner vi fra tiendeplassen over til eneplassen, og da låner vi over 10 enere. Så har vi en ene fra før, det vil si at vi nå har 11 enere. Nå er vi klare til å trekke fra. 11 minus 3 er 8. 9 minus 2, eller 90 minus 20, som det er lik 7, eller 70 må vi huske. Og 500 minus 0 er lik 500, eller 5 da. Og 9 minus 8, eller 9000 minus 8000, er lik 1000, som representerer med dette ett-tallet. Og det var det. Enkelt og greit. Nå skal vi gjøre det på en litt annen måte. Vi skal skrive det litt om. Først har vi jo dette 9000-tallet, 9-tallet på 1000-plass. Så har vi 600. Og opprinnelig så hadde vi jo 0 på 10-plassen. Og så hadde vi 1 på 1-plassen. Og fra dette tallet så skulle vi trekke 8000 og 0-hundretall og 2 tiere, eller 20 minus 20, og minus 3 på eneplassen, minus 3. Så nå har vi skrevet dette om, så begge disse uttrykkene er like. Vi kaller dette da å omgruppere. Og vi har de samme problemene. Vi kan ikke trekke 3 fra 1, vi kan ikke trekke 20 fra 0. Så her må vi omgruppere. Så her tar vi 100 fra 600. Da er det 500 igjen. Vi flytter de 100 over til tiendeplassen. Og da skriver vi 10, eller 100 her da. For 100 er 10 tiere. 10 tiere blir 100. Legg merke til her at verdien ikke har forandret seg. Verdien på denne linja vi jobber med nå, den er alltid 9601. 9601. Vi har bare forskjellige måter å skrive det på. Og legg merke til, vi har gjort det samme som vi gjorde i sted. Altså, vi har bare skrevet om tallet litt. Men vi er ikke ferdige enda. Vi må gi litt mer til
eneplassen fra tiendeplassen for at dette skal funke. Så vi gir 10 over til eneplassen, da sitter vi igjen med disse 90 som sagt. Og så er det 10 pluss 1 er 11. Og legg merke til at jeg gjorde den samme låningen som før. Jeg bare skrev det på litt annen måte. Disse 500 var disse femmerne her, og 90 var de nierne her. Og nå er vi klare til å trekke fra. 11 minus 3 er 8, 90 minus 20 er lik, skal vi det, 70. Og det er jo plusstegn. 500 minus 0 er 500, og 9000 minus 8000 er lik 1000. Og vi fikk det samme svaret, fordi 1000 pluss 500 pluss 70 pluss 8 er lik 1578.